Ja, nei, jeg må bare si at nå tre ganger har jeg blitt kasta ut, sånn at det er klar over det at plutselig så er jeg helt vekke. Ja, men da skal vi prøve å passe på deg, for å si det på den måten, at vi ser du er inne eller ikke ute. Sånn at, men hvis det skulle være at du ble langt vekk, så får du ta Arthur eller meg på telefonen eller et eller annet, sånn at vi er sikre på at vi har deg med i de viktige bolkene her. Så, ja. så skal vi gjøre vårt beste på det. Vær så god, Leni. Jo, takk for det. Forrige politiske runde så hadde vi oppe dette med å starte opp et fireårig administrativt prosjekt for leie-, kvalitetsforbedring og ressurseffektiv drift i sektor helse og omsorg. Så rapportere underveis faglig til utvalg for helse og omsorg og på økonomi til formannskapet. Og dette var ble vedtatt i kommunestyret den 6. mai. Så nå skal vi informere og rapportere om status så langt og planen fram gjennom nå. Så da gir jeg ordet videre til Helge Kvam, som er prosjektleder for dette prosjektet og ellers er fagansvarlig i fagutvikling og stab i helse og omsorg. Helge, vil du ta spørsmål underveis, eller om du vil vente til slutt? Nei, jeg er for så vidt åpen for begge deler. Det er bare det at når jeg har fremme presentasjon, så ser jeg ikke om noen har nevnt i været, så da må dere rope ut, enten via Ståle eller Arthur, at de gir meg beskjed. Om dere velger å spørre underveis, eller om dere samler opp, det er egentlig det samme for meg. I går var jeg i rådene og holdt den samme presentasjonen, og da kom nok spørsmålene til slutt i etterkant. Men det, hvis noen har behov for å spørre på plansjene jeg viser, så må en bare gjøre det. Altså. Da foreslår jeg som utvalgsleder, Helge, at vi samler opp og så noterer folk heller hva plansjer de spør etter, så kan du eventuelt blå deg tilbake til det. Det er en god måte å gjøre på, for ofte så må vi jo si det, Helge, at deres gode presentasjoner i administrasjonen, så hopper jo vi ofte i stolen på første og andre plansje, så kommer svaret på tredje og fjerde. Det er ofte sånn det er. Så jeg, som utvalgsleder, så skal jeg prøve sammen med Arthur og eventuelt Leni, og så tar vi det spørsmålet til slutt, tenker jeg. Jeg tror det er den beste måten å gjennomføre på. Ja, men det er helt greit for det. Det er helt greit for meg, og så har Arthur fått presentasjonen, så for min del så kan du, Arthur, bare sende den ut til medlemmerne med en gang, sånn at de kan sitte og bla selv for den del. Det velger dere selv. Ellers vil jeg bare si at jeg måtte bare roe ned høyrefoten og venstrefoten etter å ha satt og hørt på NAV. Det rykte sånn i de gamle sosialarbeiderbeina mine, at mine 10 første arbeidsår i gamle sosialtjenesten i Mæland. Det var veldig kjekt å høre at det er i full virke og sågar også blir brukt opp mot statsforvalteren nærmest til kompetanseheving. Sånn som jeg sier, det varmer et gammelt sosialarbeiderhjerte. Da konstaterer vi at det var godfoten det rykte i. Det var godfoten. Ja, det var bra. Nei, men vær så god, Helge. Ja. Jeg skal holde en orientering om status vi har i arbeidet vårt med dette nystartet prosjektet. Og jeg har laget en del slides som jeg kommer til å gå gjennom til dere, og de bildene kommer i all hovedsak til å omhandle den prosessen og de prosessene som vi har nå startet opp. Sånn at jeg håper at dere i hvert fall sitter igjen når vi er ferdige med presentasjonen på et bilde av hva omfang egentlig vi beveger oss inn i. Og selv om det er et stort omfang som jeg kan vise til allerede nå, så tror jeg dette bare kommer til å vekse underveis i denne prosjektperioden. Alt dette hva administrasjonen presenterer og dere politisk og ber oss om å gjøre utgreiinger på i forhold til beslutninger som skal tas. Men det er i hvert fall et håp om at dette skal være et bilde for dere på hvor vi er henne i nå. Så skal jeg prøve å få delt den her. Ser dere dette? Det gjør vi, Helge. Ja. Jeg tenkte jeg skulle veldig kort ramme det inn. Dette jeg vet dere og har hørt om før, men jeg tenker likevel det kan være greit å bare minne oss på. Vi fikk jo en ekstern rapport som ble levert i januar.
og den ble informert ut politisk og til ledere og tillitsvalgte. Og PwC i sin rapport de pekte jo da på 5 hovedtema som de mente at kommunen burde vurdere og arbeide videre med. Og det gikk jo på dette med tildeling og evaluering av tjenester, lokalisering og bemanning, kompetanse og kvalitet, organisering og ledelse og kjøp av tjenester. Sånn at, og da er det jo allerede her begynt å bredde ut et omfang som gjør at vi vurderte jo da om hvordan vi skulle rigge dette prosjektet. Vi lagde et forslag til mandat som ble godkjent av den administrative styringsgruppen og gikk til kommunestyret for endelig vedtak på oppstart av prosjektperioden. Og dere, som dere vet, så ligger jo vedtaket her fra mai at vi skal ha et 4-årig prosjekt. Det er spesielt viktig at de ansatte og brukergruppene er aktive med i prosjektet. Og så ble det presisert dette med at dag- og aktivitetstilbud for brukere i habiliteringstjenesten skal evalueres, og samtidig skal det startes opp en dialog med vekstbedriftene om mulig utviding av tilbudet. Og i tillegg så ble det pekt på dette med økt tall avlastningsplasser barn og unge på kvasten, og der er det bestilt en politisk sak på det. Sånn at dette er da med å ramme inn hvordan vi nå har på å si, rigget oss til for å starte opp prosessen. Vi som sitter i prosjektgruppen, er det jo Olenis som er prosjekteier, og jeg er prosjektleier. Det som jeg vil peke på her, det er at jeg oppfatter i kommunestyret, hvis jeg husker det rett, så ble det etterspurt kombinasjonen mellom administrasjon og de hovedtillitsvalgte, altså representasjon fra fagorganisasjonene. I den ordinære prosjektmetodikken som vi har brukt til nå, så har vi hatt 2 representanter fra de hovedtillitsvalgte. Her gjorde rådmannen et valg om at han utvider sånn at det er 50-50 mellom tjenestelederne og de hovedtillitsvalgte. Så vi har med oss både fagforbundet, fellesorganisasjonen, altså sosionomer, vernepleier og barnevern, og så sykepleierforbundet. Alle de 3 er representert i prosjektgruppen. Og det tenker jeg er veldig viktig å få fram, sånn at de valgene og de prosessene som prosjektgruppen iverksetter, det er også med gehør og fra de tillitsvalgte. Så er det jo sånn at vi starter jo opp forbedringsarbeid og drevet med forbedringsarbeid helt siden vi etablerte Alva kommune. Og det er en del arbeid som er startet opp i forkant og av det PwC-arbeidet som ble gjort i fjor høst. Og noe av det arbeidet tenker vi er veldig naturlig at vi drar inn i prosjektet, fordi at det er en del av for eksempel både habilitering og psykisk helse sitt pågående forbedringsarbeid. Sånn at dere vil nok oppleve at en del arbeidsgrupper som jeg vil komme tilbake igjen til, det er også noe som vi har implementert i den videre prosjektperioden som vi nå er i gang med. Til slutt vil jeg nevne dette med referansegrupper. Vi fikk jo gjort valgene i rådene i går, og vi kommer til å prøve å få gjennomført de første referansegruppemøter rett over ferien i august-september, og involvere deg i den tematikken som dere nå får et bilde av. Når det gjelder mandatet, så har vi et hovedmål. Vi har noen resultatmål, og de resultatmålene er det jo da meningen at skal lede fram til endringer eller gi noen effekter når vi nærmer oss sluttperioden og veien videre deretter. Der vi er i prosjektet nå, så er det nok rett å si at det aller meste av det som jeg kommer til å snakke om, det går på denne A-en, leding og styring. Det er det vi har iverksatt prosesser og ulike arbeidsgrupper på, for å sikre oss at det grunnlaget vi skal fatte beslutninger på tiltaksvalg, har et best mulig datagrunnlag når vi gjør de beslutningene. De andre kommer til å kommentere litt på slutten av presentasjonen. Jeg tenker det kan være fornuftig at dere kjenner til hvordan vi har tenkt å bruke metodevalget vårt i dette arbeidet. Vi har en forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjenesten som vi
må forholde oss til, og det gjør vi aktivt. Hele formålet med denne forskriften er jo nettopp at vi skal sikre at vi har faglig forsvarlige helse- og omsorgstjenester, der kvalitetsforbedring og pasient- og brukersikkerhet kommer i forsetet, og at øvrige krav i lovgivningen vår etterleves. Det aller, aller meste av det vi skal vurdere videre i prosjektet omhandler jo lovpålagte tjenester. De tjenestene som eventuelt ikke er lovpålagt er relatert mot lavterskel, tenker vi også at vi må behandle på likeverdig måte, fordi at vi ofte da snakker om forebyggende virksomhet. Og forebyggende virksomhet er også et lovkrav. Sånn at det handler noe her om hvordan vi bruker definisjonen av lovpålagt og ikke lovpålagt. Og da må vi dra med oss i hvert fall alle de tiltakene vi vurderer må bli behandlet likt. Metodikken vi har valgt å bruke er hentet fra Kunnskapssenteret sin modell for kvalitetsforbedring. Og den blir jo driftet av Folkehelseinstituttet, som er ansvarlig for kunnskapsgrunnlaget som der blir lagt til grunn. Og i Kunnskapssenteret sin modell, når en skal drive forbedringsarbeid, så mener en da at en må følge disse fem punktene som jeg har listet opp her. En må ha et godt argument for hvorfor vi ønsker en eventuelt endring. Når vi mener at vi har god nok argument for det, så må vi planlegge for den endringen. Og vi må ha tid til å få den utført. Vi må sikre at det blir evaluert. Og eventuelt at vi har mulighet for å korrigere oss hvis det ikke er den rette effekten vi får ut. Denne metodikken tenker vi at vi kommer til å bruke på alle de tiltakene som vi eventuelt kommer til å foreslå. Og sågar også den andre veien, hvis det kommer politiske forslag, så må vi også gå den samme runden med å sikre oss at vi har vært gjennom dette løpet. Jeg tenker det er i hvert fall viktig for oss å peke på at vi kommer til å følge dette metodevalget. Når det gjelder videre presentasjon nå, så kommer jeg til å si litt i den første runde om de tiltakene eller de prosessene som er iverksatt, der koblingen går mellom forvaltningskontoret og tjenesteområdene. Og det går spesielt på styrings- og rapporteringsdataene våre, og at vi ønsker å optimalisere de kanskje bedre enn det vi har i dag. Så kommer jeg til å si litt om de arbeidsprosessene som er iverksatt innenfor habilitering og psykisk helse og rus. Og til slutt peke litt på det som ligger i Førebels framlegg til økonomiplan som skal til formannskapet nå på torsdag. Og til slutt litt om veien videre. Når det gjelder styrings- og rapporteringsdataene og koblingen mellom forvaltningen og tjenesteområdene våre, så er vi veldig opptatt av, i forhold til den metodevalget vi pekte på i stad, at for at vi skal kunne måle noen effekter av de tiltakene som vi eventuelt gjennomfører, så må vi vite status i dag. Og vi har vært veldig opptatt nå av å få satt i gang ulike verktøy for å kunne ha dette nullpunktet, og samtidig også å kunne måle om vi har en forbedring i kvalitet. Og da har vi bestemt oss for at vi har planlagt nå å gjennomføre brukerundersøkelse i august. Og vi bruker Bedre kommune, som er initiert av kommuneforlaget og KS. Det er den nasjonale undersøkelsen som vi har tilgjengelig, som er ment å skulle måle tjenestekvalitet og brukertilfredshet, brukeropplevelse. Så derfor har jeg bare uthevet dette med at det går innrettet mot opplevd tjenestetilbud. De skjemaene, hvis noen er interessert i å se hva spørsmål som ligger der, så kan en klikke seg inn på bedrekommune.no. Der ligger alle skjemaene tilgjengelig, sånn at en kan eventuelt se gjennom dem hvis det er behov for det. Det vi ikke også kommer til å gjøre her, at vi sikrer oss at det ikke er tjenesteyter som skal eventuelt stå for intervju for de personene som har behov for hjelp i forhold til digital tilbakemelding. Da henter vi inn andre personer enn de som de har i tjenesteyting. Den andre iverksettingen som vi har gjort, det er å se på ressursbruken vår. Skal vi kunne måle endring i ressursbruk, så må vi være 100% sikre på at de bemanningsdataene som vi har tilgjengelig er mest mulig korrekt. Så vi er inne nå og skal gjøre en dobbeltsjekk av at
ressursdataene våre via Visma Enterprise Resurs, det datasystem vi bruker, at de er optimalt. Og det siste jeg vil peke på, det går på tjenestetildelingen. Vil det bli endringer i tjenestetildeling, så må vi igjen ha gode profildata, altså de dataene som ligger i elektronisk pasientjournal. Alle disse tre tingene her er ting som vi har startet opp med et eget oppdrag for en arbeidsgruppe som sitter og jobber med dette og skal sørge for at vi kommer på at prosessene blir videreført og at vi får dette på plass. Inklusiv denne brukerundersøkelsen som vi gjennomfører i august. Når jeg nevner den, så tenker vi også at målsettingen vår er at vi skal ha ferdig en rapport fra den brukerundersøkelsen til møtedatoene i oktober, og at vi kan presentere for utvalget rapport fra den brukerundersøkelsen der. Det er i hvert fall målsettingen vår. Når det gjelder de andre temaene i samhandlingen mellom forvaltningskontoret og tjenesteområdene, så er det også arbeidsgruppe som er nedsatt, og det går som dere ser her på skjermen. Vi er inne og ser om de retningslinjene vi har for tildeling av tjenester er optimale. Kan de forbedres? Det samme gjelder de rutinene vi har for samhandling og tverrfaglig samarbeid. Der er vi også inne og gjør et revisjonsarbeid. Når det gjelder kartleggingsverktøyene som blir brukt for å kunne utmåle tjenester, så er vi også der inne og reviderer dem. Og til slutt, når vi har evalueringsrutiner, men vi er igjen inne og sjekker dem ut en gang til, rett og slett for å kvalitetssikre at vi har de mest mulig optimale rutinene på plass når vi nå skal gå i gang med dette omfattende arbeidet. Og dette er litt tidkrevende for oss, men vi mener at dette grunnlagsarbeidet her er viktig. Når det gjelder... Ja. Er det råd å få lov å spørre helt kort om den brukerundersøkingen, Ståle, selv om du vil at vi tar det til slutt? Ja, for min del må du spørre. Jeg tror vi tar det til slutt, Majeren. Hvis ikke så blir det spørsmål på spørsmål, for da er alle spørsmål like viktige. Så du får samle opp. Så bare kjør på, Helge, du, og så får vi spørsmålet til slutt. Det arbeidet og de prosessene som er iverksatt når det gjelder habilitering, det går på tre områder så langt. Det ene er sammensetting og lokalisering av brukergrupper, og det andre det gjelder bemanningsplaner og turnus, og det siste gjelder døgnturnuser. Så jeg skal ha en plansje på hver av deg. Når det gjelder dette med bostader og lokalisering og sammensetting av brukergrupper, så er det jo sånn at habiliteringstjenesten i dag, de yter døgnkontinuerlige tjenester i 57 kommunale bostader eller bufellesskap. I tillegg så har vi 22 personer som får tjenester, og de bor i private burettslag eller bufellesskap. På mange så yter vi også i tillegg timebaserte tjenester til 4 personer som bor i private bostader, og ambulerende tjenester har 23 personer som får tjenesteyting. Dette er egentlig bare ment som å gi et bilde av at dette er ganske stort omfang når vi her snakker om lokalisering og sammensetning av brukergrupper, og dette krever også tid for å kunne bruke metodevalget vårt. Det vi har bedt arbeidsgrupper om å levere til prosjektgrupper, det er en vurdering av om det er tjenlig å tilby ny bostad til noen aktuelle tjenestemottakere innenfor den bostadmassen Alver rår over i dag. Når det gjelder eventuelt nye bostader og sånt, så må det eventuelt kobles mot bostadssosial handlingsplan og det arbeidet som må legges ned der. Men vi gjør nå en vurdering, vi har bedt om å få en vurdering av om det er noen som kan tjene på å få et sånt type tilbud med intern flytting i de bostadene vi har tilgjengelig. Og det er et arbeid som pågår på det tema. Når det gjelder bemanningsplan og turnus, så har vi også et arbeid på det. Og det gjelder jo de vaktene som er helt ordinære på 7-8 timer, og de vaktene som går opp til 12. Så lenge vi opererer med vakter inntil 12,5 timer, så kan vi gjøre endringer lokalt.
Ser vi på vakter som går over 12,5 timer, så må vi hente en sentral godkjenning. Og igjen så har vi bedt denne arbeidsgruppen om å gi en vurdering av turnuser, og om de samsvarer mest mulig optimalt i forhold til tjenestebehov og vedtak til tjenesteyterne, og om vi da igjen sikrer at vi har nødvendig kompetanse og bruk av personalressursene. Og her vil jeg peke på den siste setningen her, for vi har nok dratt med oss ulike typer turnuser fra de tre gamle kommunene, som gjør at vi har et behov for å se om vi kan harmonisere det noe mer nå når vi er blitt alver. At ikke det er for ulikt etter de gamle tre kommunene. Så der også er det etablert et arbeid på å gi oss et godt kunnskapsgrunnlag på det. Døgnturnus. Ja, dette er jo turnuser der de tilsetter arbeidet 2 eller 3 døgn og har i lag med hvilende vakt og har friperioder på 7 døgn. Og denne type turnuser har vi 10 av, fordelt på 5 avdelinger. Og vi har bedt om å få en vurdering på om dette er en optimal ressursutnytting, om ordningen er hensiktsmessig og effektiv, både for å løse de utfordringene vi står oppe for i dag, men òg har utfordret de på å mene noe om er dette den mest optimale løsningen på litt lengre sikt. Og det blir det jobbet med og starte arbeid med dette tema. Når det gjelder psykisk helse og rus, så har vi òg sett på 3 områder som vi har iverksatt prosesser på. Det er spesielt de 2 første som er aktuelle å nevne her. Det er dette med dag- og aktivitetstilbud og døgnturnus også for psykisk helse og rus. Når det gjelder Radio interkommunale bussenter, så er det jo der bestilt en politisk sak. Sånn at, eller i hvert fall vil komme en politisk sak på den. Sannsynligvis til høsten. Eventuelt så får Leni korrigere meg om det tar lengre tid enn det. I forhold til dag- og aktivitetstilbud, så ser dere på skjermen her lokasjonene. De aller fleste av, i hvert fall på dag og aktivitet og dette med trening og turgrupper, det er fordelt fra de 3 gamle kommunene på Frekkøymanger og Knarvik. Og så er det noen tiltak som er lokalisert noe ulikt, alt etter hvor de var henne i de 3 gamle kommunene. Og det vi har bedt de om å gjøre en vurdering av, det er om lokaliseringen er formålstjenlig. Om det er noen gevinster å hente på å skulle vurdere og samordne noe på dette tilbudet. I forhold til åpningstid, gruppestorleik, hva kapasiteten har i forhold til personalressurs. Er det noen plasser en kan øke, eventuelt om en kan hente ut større gevinster på å gjøre noen korrigeringer her. Og dette arbeidet har vi også iverksatt for å få en vurdering av det. Og prosjektgruppen har akkurat på dette området bedt om å få en tilbakemelding innen 1.10. Og her ser dere også at jeg peker nederst på dette med forberedt framlegg og økonomiplan, for dette er nok et tema også som ligger inne der foreløpig. Når det gjelder bruk av døgnturnus i psykisk helse og rus, så er det omfattet 4 lokasjoner i dag, med et samlet tall årsverk på i overkant av 41, og der vi yter tjenester til 25 personer. Da inkluderer jeg Radio interkommunale bussenter i de tallene. Og igjen så handler det om å vurdere, er det formålstjenlig med den type døgnturnus, liksom med habiliteringstjenesten. Og vi ønsker å få en vurdering på om det er mulig å organisere dette annerledes, og eventuelle hva gevinster en da kan se for seg å hente ut. Det ble jo også nevnt når dere hadde presentasjon fra Nav, at vi har iverksatt også et arbeid på å se på dette med kommunalt tilrettelagt arbeid og aktivitet, og varig tilrettelagt arbeid. Der har vi hatt en arbeidsgruppe som har gjort et utgreiingsarbeid. Blant annet Tor Inger Lise Brekke, som var i forrige presentasjon, har vært med i det arbeidet.
Vi har vurdert fordeler og ulemper med måten ting er organisert på. Vi har sett på er det alternativ måte å styre vedtaksmynde, budsjettansvar, antall plasser i tiltak, hvem er det som har oppfølgingsansvar, hva gjeldende rutiner og retningslinjer har vi, er det behov for å revidere dem, eventuelt er det behov for nye. Vi har også sett på de samarbeidsmøtene som eksisterer i dag. Er de mest mulig optimalt, eller må de suppleres? Eventuelt har vi behov for noen andre typer møter. Og så må vi også selvfølgelig sikre oss at vi har en god dialog med vekstbedriftene selv. Det lå jo også implicit i kommunestyrevedtaket. Så der planlegger vi for dialogmøte med vekstbedriftene nå over ferien, der vi kan få prøvd ut det tankegodset som vi foreløpig har gjort oss i dette arbeidet, før vi sannsynligvis da blir at dette blir en politisk sak senhøstes, når vi har fått sett dette i sammenheng med vekstbedriftene, sine egne behov. Men det tenker det kan være viktig for dere å vite at dette har vi gjort i hvert fall et grunnlagsarbeid for administrativt mellom tjenesteområdene, forvaltningskontor og NAV. Det er jo sånn at det er en av de første plansjene jeg viste med dette med resultatmål og effektmål, så er det noe med at dette er et omfangsrikt prosjekt. Og vi har startet opp i prosjektgruppen nå rett og slett for å sikre oss at vi har mest mulig optimalt kunnskapsgrunn. Helge? Ja? Det var noen som glippet det siste du sa på forrige plansje her, for det kom et spørsmål om hva sa han. Så hvis du tar det siste du sa der, så hadde det vært greit. Ja, da kommer det an på hvor langt tilbake jeg skal spole. Er det dette med politisk sak? Jeg tror kanskje det var en misforståing, Ståle, for du skrev til meg, Mai Irén, og så sa jeg, ja, hva sa du? Oh, ja. Eller hva mente du? Så jeg hørte det. Det var bare for at jeg skal huske hvem som bedde om ordet, og du har jo bedt om ordet. Ja, da var det greit. Da kan du kjøre på, Helge. Ja. De siste momentene som ligger inne på resultatmål omhandler dette med medverknad. Og der tenker jeg at vi... Der ble du taus, Helge, så nå må du begynne opp igjen. Nei, du er helt taus, Helge, enten har du fråset eller et eller annet, men du er i hvert fall ikke med oss lenger. Det kan hende at det er et resultatmål som har tatt deg eller et eller annet, det vet jeg ikke, men du er borte for oss. Hører du han, Leni? Hører andre han i utvalget? Mairen, Alexander, hører han ikke? Nei. Da håper jeg at Helge hører også at han kanskje kan ordne opp i de utfordringene. Ellers kan jeg jo fortelle dere at halve internettet er nede, sånn at dere vet det. Så har vi en eller annen server en plass han skal via, så kan det godt hende at han er ute. Nå har han i tillegg forlatt oss, så får vi håpe han kommer inn igjen. Der var jeg tilbake, håper jeg. Nå er du tilbake, Helge. Jeg var plutselig hevet ut. Ja, jeg sa nettopp at jeg skal huske på det at halve internettet er nede. Og det, nå tuller jeg ikke, altså. Det er disse mellomserverene mellom ting som er nede. Så vi kan bli rammet av det vi også, for å se det på den måten. Vi får håpe at de slipper deg inn igjen. Det ser sånn ut. Jeg får snakke fortere og fortere, så vi får håpe å henge med. Jeg var inne på dette med medverknad. Vi ønsker å få lagt en kommunikasjonsplan sånn at vi sikrer oss at vi har alle med oss på de ulike temaene. Vi kommer til å ha det første referansegruppe planlagt i august-september der vi inviterer de inn. Det vi setter og vurderer også, det er jo at dette er såpass omfangsrikt prosjekt med veldig mange ulike temaer som at det er mulig at vi må tematisere referansegruppemøtene mer enn å gape over alt samtidig hele tiden, for ellers så blir det veldig lange møter. Så det sitter vi og gjør vurderinger av nå, hvordan vi skal legge dette opp. Når det gjelder dette med å utnytte ressursene, så er jo det noe som ligger litt lengre frem i tid, når man faktisk har fått gjort sine tiltaksvalg, både administrativt og ikke minst politisk.
Sånn at dette vil nok komme senere i milepælsplanen i kommende 22 og 23. Og det samme gjelder jo dette med om får vi effekter på reduksjon i vedtak, og hva betyr det egentlig, sånn som PwC pekte på. Og til siste, dette med å redusere på årsverk, ressursbruk og kompetansenivå. Og det handler jo om kroner og øre dette. Og det er jo også noe som må komme lengre fram i tid i forhold til prosjektfremskrivningen. Det siste som jeg vil peke på, som vi er veldig opptatt av, det henger sammen med metodevalget vårt. Dette arbeidet som vi nå går i gang med, det krever en form for adferdsendring på, ut fra de tiltaksvalgene en gjør. Og skal en sikre god implementering og at ting blir forstått og tatt i bruk, så krever det tid. Altså, vi er nødt til å våge å ta med at dette implementeringsarbeidet, det å lære noe nytt og utføre noe på en litt annerledes måte enn det en har gjort til nå, det krever tid. Og derfor har vi våget oss på å faktisk legge det inn i mandatet vårt, at dette skal vi sikre oss at vi har kapasitet til. Det neste er den plansjen her, det er rådmannen sitt framlegg til Førebels økonomiplan 22-25. Dette er det som ligger inne til formannskapet nå på torsdag. Det som jeg mulig antledning vil kommentere dette her, men jeg vil bare kommentere det for min del, det er at vi sitter i et skjæringspunkt, det våger jeg å påstå, i forhold til dette med fag versus økonomi. Fordi at når jeg til nå har snakket om at vi trenger tid, vi må bruke metodevalg, vi må sikre oss at vi har gode nok kunnskapsgrunnlag når vi skal gjøre tiltaksvalgene våre, så møter vi kanskje på litt kvist i forhold til de kravene vi også har på å levere på økonomi. Kommunestyret har jo både vedtatt at det mandatet vi nå sitter, eller denne prosjektgruppen, eller prosjektarbeidet vi nå har etablert, men de har jo også vedtatt at vi skal ta ned rammene våre. Sånn at hva som kommer først og sist her, og hva som egentlig utfordrer oss på kort sikt når vi skal lande på tiltaksvalg, det står vi kanskje overfor allerede nå. Ja. Jeg vet ikke, Leni, om du vil kommentere noe på de momentene som rådmannen har lagt fram. Nei, jeg tenker egentlig ikke det, for det at dette her går jo nå til formannskapet. Alt som går på økonomi skal jo rapporteres til formannskapet. Og dette er jo bare foreløpig økonomiplan, så rådmannen legger jo fram sitt endelige framlegg i september. Men jeg tenkte at det var viktig at utvalget her var kjent med hva som ligger i denne foreløpige framlegget, hvis ikke det har sett det. Ja, takk. Så har jeg en slide til. Det er egentlig en form for oppsummering, i hvert fall for veien videre nå i 21. Det er at de prosessene og de arbeidsgruppene som jeg nå har prøvd å gi dere et bilde av er startet opp, de skal jo få gjøre sin jobb nå utover året. Og vi er, i utgangspunktet så tenker vi at neste orienteringsrunde for utvalg for helse og omsorg, det vil jo være da i oktobermøtet, parallelt med at vi håper at vi har denne brukerundersøkelsen klar til dere. At dette nullpunktsverktøyet vårt kan begynne å gi tilbakemelding på det. Vi skal starte opp da med referansegrupper. Vi vil ha dialog med vekstbedriftene over ferien. Der kommer det som nevnt en politisk sak, vil jeg tro, til høsten. Det kommer også en politisk sak til høsten på dette med avlastningsplasser på Kvasten. I tillegg så regner jeg med det kommer en politisk sak på Radio Interkommunale Busenter til høsten. Og så legger vi opp til at vi skal levere en årsrapport for 2021. Og der vi også legger forslag inn i den årsrapporten på de milepælene vi da velge å peke ut for 22. Det er mest sannsynlig for prematurt allerede nå å begynne å peke ut milepæler for 22, at dette må vi ta oss tid til å kvalitetssikre bedre på hva valg vi gjør der. Det er i hvert fall det forslaget som prosjektgruppen
bringe til torgs her. Ja. Da jeg ferdig med presentasjonen. Ja, tusen takk for god presentasjon. Kan hende du tar vekk delinger sånn at vi kan få opp de ansiktene som gjerne ønsker seg noe. Jeg har Mairen inntegnet. Før jeg slipper deg til Mairen, så må jeg ha en liten oppklaring for at vi har en felles forståelse. Det kan godt, ser ikke bort ifra at utvalgslederen som tar feil. Det skjer både titt og ofte. Men min forståelse er at vi politisk ikke har godkjent noe som helst prosjektmandat i kommunestyret den 6.5.2021. Vi har godkjent at det skal organiseres i 4 år. Det har startet opp et 4-årig administrativt prosjekt for leie, kvalitetsforbedring, bla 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 bla. Organiserer dag og blad sånn og sånn, og unge i kvasten, sånn og sånn. Prosjektmandatet, hvordan dere organiserer dere, Helge, eller Leni da, som er kommunalsjef, men vi har ho til deg, Helge, det er lagt ved som opplysninger i saken, men vi har ikke vedtatt et prosjektmandat. Det tror jeg er veldig, veldig viktig når vi skal begynne i politiske behandlingene fremover. Slik at ikke det dere har sagt i prosjektmandatet er det vi har bestemt politisk. Der er vi nok litt friere til å mene noe annet enn det som står i prosjektmandatet. Sånn at vi er opps på det og beholder den linjen fremover. Jeg vet ikke om Leni eller Helge kan bekrefte at utvalgsleieren sin oppfatning er riktig, for det er litt viktig for den videre ansamlingen. Leni, du bare om ordet, vær så god. Ja, det er helt riktig, Ståle, og det var en god presisering. For det kommunestyret har vedtatt er at vi kan organisere dette her over 4 år, som et prosjekt gjennom en 4-årsperiode. Og som et administrativt prosjekt, sånn at prosjektmandatet det er administrativt. Så det er helt rett. God presisering. Ja, grunnen til det er jo det at det kan jo godt hende at vi kommer opp i noen politiske diskusjoner, nå sier jeg ikke mot administrasjonen, men internt i politikken, sant, om resultatmål og den type ting som står i prosjektet. Og da er det litt viktig at ikke noen slår oss i bakhøvet med at vi har vedtatt det i utgangspunktet fra andre politiske hold eller den type ting. Men da er vi enige om det. Det var betryggende, for å si det på den måten. Og det er bra. Da, Mairen, er det deg jeg har som inntegnet i første omgang. Dere kan skrive dere i chatten hvis dere vil snakke, eller rette opp hånda. Vær så god. Ja, tusen takk. Du vet, jeg er jo så opptatt av brukerundersøkinger at jeg greier ikke å tenke på annet. Så resten av presentasjonen må jeg si at det er godt om jeg fikk den tilsatt, for det gikk meg noe litt hus forbi det. Men det er jo... Jeg er veldig engasjert i akkurat det, så derfor så lurte jeg på, altså hva for det første så kjente jeg at jeg lurte på egentlig hvor mange personer snakker vi om i brukergruppe her, altså hva er den totale brukergruppen på en måte, og hvor stort utvalg har dere tenkt å ta av den? Og hvor mange av dette skal være pårørende, og hvor mange i de forskjellige bruker, hva skal jeg si, kategoriene har dere tenkt å ha for å få et representativt bilde. Så jeg ganske grundig på de spørsmålene der nå, og jeg er jo litt nedslått, men det er klart det har litt hva fagbakgrunnen kommer fra. Jeg er litt nedslått hvis en bare tenker å bruke kvantitative spørreundersøkinger, og det er vel det som kanskje er tenkt, eller tenker det å fylle på med intervju av et visst antall representanter for målgruppene. Det gir jo et totalt annet bilde. For eksempel bare det spørsmålet her, det ene, sant? Som man skal svare fra 1 til 6 på da. Jeg har mulighet til å komme ut i frisk luft. Sant? Det er klart, jeg vil jo ikke tro at noen svarer 0 på det, for du vil jo alltid ha en mulighet til det, sant? Men hvis du spør... Får du ofte nok, skjønner du, at du får et helt annet kjøtt på bein. Jeg skal ikke si at det spørsmålet er det som er mest relevant for oss, men det viser jo selvfølgelig begrensningen i de helt sånn gjennomsnittlige standardspørsmålene, som selvfølgelig er godt utprøvde, og det er veldig verdifullt at vi kan sammenligne med andre kommuner kanskje, og så videre. Men vi gjerne hører noe om dette, og hvis dere kom så langt, og jeg vil i hvert fall bare sagt for min del, det er veldig fint om jeg kan få dette i oktober, men mye heller, altså nå er vi jo på ferie snart,
mycket hellre en verkligt grundig genomfört nullpunktsundersökning visst det är något motstridig där med att den har tidspress på sig nu. Men jag vet ju inte hur långt det kom till processen allerede. Tack. Vill du ens svara, Ståle, eller? Ja, du måste följlig svara. Eller, administration måste svara. Nej, alltså i utgångspunktet så tänker inte vi att ta utvalg. Vi önskar att invitera alla till att kunna svara. Bedre kommune är det nationella måleverktyget vi har tillgängligt där vi också kan bli målt upp mot de övriga kommunerna i Norges land som genomför tillsvarande undersökelse. Och det har vi också uppfattat som en fördel, för exempel versus att vi blir målt mot andra kommuner i förhållande till KOSTRA-data och den typen av data. Att vi har också ett supplement till KOSTRA-rapporteringen. Det verktyget är ju utarbetat av KS och kommunförlaget. En har möjlighet till att supplera upp, men då träffar en heller inte på den nationella sammanligningen. Och det är då jag tänker att vi har i alla fall tänkt förelöpig att då vill vi heller genomföra den kartläggningen nu så att vi räcker att få ett måleverktyg i alla fall i innevarande år. Och så lägger vi upp till att genomföra den brukarundersökelsen med tvåårsintervaller. Och då kan vi heller supplera i de kommande undersökelserna hvis vi menar att det är något med den undersökelsen där vi manglar upplysningar. Det är det som har varit intentionen vår nu, att vi kommer igång på denne sida av jul. Vi har riggat oss så att vi har alla administrationsrättigheter i förhållande till program och sånt är avklart. Och vi har också hämtat in folk som då ska genomföra intervju i förhållande till de som inte önskar att ta detta digitalt själv. Och så ville vi inte ta det nu när sommarferien närmar oss, men vi tar det efter sommarferien när folk är tillbaka igen. Men vi hoppas ju då att vi har fått genomfört detta i august-september så att vi har rapporten klar för utvalget i oktober, som jag nämnde. En kan vara enig eller uenig med enkelt spørsmål. Det är möjligt att producera upp egna spørsmål, men det tror jag inte kommer att gå på bekostning av att vi då måste vänta längre samtidigt som vi heller också inte kan måla oss fullt ut nationalt. Så det har varit ett valg vi har gjort. Har du något att tillföra? Ja. Varsågod. Ja, det har jag. Det är helt riktigt att den självsagt inte kan sammanligna med andra. Då kan den ju på en måte, det spørs ju hur generaliserbart det är. Sant? Det är ju inte så att hvis den kan få del i en rikare, i ett rikare bilde vid att supplera med någon tilläggsintervju så vill jag absolut önska att det har skjedd. För det är ju det är ju nyanserna och rikdomen i bilden med är ute efter för att utfylla standarden på en måte. Så lurer jag på hur är det tänkt resursbruk ifrån tillsatte för att säkra att detta sker. Alltså för det är ju väldigt många särskilt av dessa brukargrupperna och kunde likt att du sa något om hur många är egentligen i denna målgruppen då? För att jag vill tro att en del av dessa inte är bland de mest digitala bland oss, så är det tanken med att kommunalt tillsatte ska genomföra detta i lag med brukare för exempel. Ja, det kan hända. Jag nog svarar lite fel för att det är ju egen arbetsgrupp som sitter och jobbar med detta och jag sitter inte i den arbetsgruppen så att det ska du måste ta det med lite förbehåll. Men ja, det känns självklart kommer det att kräva resurser. Det är ett valgen gör om man inviterar någon frivillig lag eller organisationer till att genomföra intervju när de har fått kartlagt vem det är som ska ha intervju och inte. Alternativt, hvis det ska vara tjänstytare så ska vi i det minste säkra oss att det är tjänstytare som inte har tjänstyting till aktuell brukar. Men det mesta av detta vi håller på med i projektet kräver resurser. Vi har satt ner olika arbetsgrupper och det kräver tid. Så det är nog en ganska omfattande resursbruk, det vågar jag nog säga. Du får alla korrigera mig, Glenny. Men detta kommer att kräva tid och kompetens för att få genomfört på alla de olika arbetsgrupperna vi har satt ner. Varsågod, Majere. Ja, för att nu måste jag bara uppmana hela utvalget till att ta till sig det så vi blir eniga om i kommunstyret, nämligen att vi har valt att låta detta gå som ett administrativt projekt och därför så kan inte vi kan inte styra
de til å gjøre andre ting enn det de egentlig selv har sagt i det mandatet de la ved siden av, da må vi endre det vedtaket i kommunestyret. Sånn at resultatet vi får mot oss, det kan vi være fornøyd eller misfornøyd med, og så kan vi gå videre og si at dette er ikke godt nok til å komme og gjøre noe nytt. Sånn at vi må ikke bruke for lang tid på det som de faktisk har fått 4 år på å gjøre. Da. Men du skal selvfølgelig få lov å følge opp med Irene for all del. Men det er denne metoden de har valgt, og det må vi bare ta til oss etter kommunestyret, og så må vi ta den politiske, når vi får det politiske handlingsrommet, når det blir presentert, for å si det på den måten. Før det så kan ikke vi gå inn og si at de skal gjøre sånn eller sånn. Sånn er nok spillereglene i utgangspunktet. Så vær så god, Irene. Jeg har sett deg, Else Marie, og skriver deg opp på liste. Vær så god, Irene. Ja, nei da, altså min forståing er jo at det er noe klokt hvis vi får en presentasjon at vi kan få lov å si noe om våre tanker da, men det er sikkert oppfattet. I alle fall vil jeg understreke veldig tydelig at hvis brukerundersøkinger skal være representative, at det må være omfattende nok data som kommer inn, og helst nyansert nok til at vi i realiteten kan gjøre oss nytte av dem. Det var det som var det viktigste for meg. Takk. Det tenker jeg var en god refleksjon, Marien, til slutt. Det er jo det vi egentlig jakter etter, og det er det vi skal ha presentert. Veldig bra. Nå skal jeg blomme litt opp igjen på listen her og se. Da er det Sølvi først, og så har jeg Alexander, og så har jeg Kirsti, og så har jeg Else Marie. Så får dere hjelpe meg i rekkefølgen, men da er det først Sølvi. Vær så god. Ja, et par ting. Først dette her med deltakelse i den referansegruppen. På kommunestyremøtet sist så kom det jo da et forslag om som ble videre sendt i forhold til arbeidstakerorganisasjoner. Og jeg drister meg jo til å komme med forslag også i forhold til hva vi da bruker representasjon. Nå er det jo da prosjektgrupper så har da vært styrka med arbeidstakerorganisasjoner. Og det er veldig bra, men det er klart at det er organisasjoner som har sterke muligheter til å påvirke uansett. Så jeg lurer veldig på om bruker organisasjonene, og snakker ikke om representasjon fra Rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne og Eldrerådet, og antageligvis også Ungdomsrådet. Jeg tenker på brukerorganisasjoner som er både mental helse, NFU, det er godt mulig at det er enda flere i forhold til så, organisasjoner som har et tillitsvalgt opplegg. Så da er jeg veldig spent på om det er tatt hensyn til at de skal være med i få tilbud, velmerket, om å være med i referansegrupper. Hvis ikke, så synes jo jeg faktisk at det er kritikkverdig. Så er det også denne måten som det nå skal jobbes på, så sikkert er veldig bra. Samtidig så en allerede nå har sett for seg hvordan, at en skal spare penger med å sette i sammen brukere etter en eller annen tanke om hva som kan være besparende. Og da er det jeg lurer litt på, hva er det som kommer først og sist her? Det som jeg ser med en følelse av, det er at når de store prinsipielle diskusjonene kommer, da har en allerede lagt føringer som gjør at det er vanskelig å tenke at den har en fri prinsipiell diskusjon. Takk. Ja, det er noen som vil kommentere det fra administrasjonen sin side. Det var jo ikke noe direkte spørsmål, kanskje, Sølvi, jeg vet ikke. Det eneste spørsmålet jeg så var, er disse brukerorganisasjonene eller interesseorganisasjonene invitert inn et eller annet sted, Leni, i prosjektet?
Ja, vi har tänkt på det i forhold til referansegruppe, og det er en lang opplistning på aktuelle deltakere i referansegruppe, og det er selvsagt at det også de som Sølvi nevner vil bli invitert i lag med andre. Nå når vi har fått valgene på rådene, så vil vi ha en gjennomgang i kommende prosjektgruppemøte nå i juni, der vi lager ferdig denne opplistningen og inviterer folk inn. Ja. Et oppfølgingsspørsmål fra utvalgsleder. Er det ikke naturlig å, altså hvis en brukerorganisasjon er representert i rådene, er ikke det naturlig med gjennomgående representasjon her hvis det er mulig for å få den røde tråden mest mulig, eller hvordan tenker man der? I utgangspunktet så har nok vi i prosjektgruppen fortenkt at det blir nok på enkelte områder dobblet opp. Både med representasjon fra rådene, men også fra lag og organisasjoner som også er representert i rådene. Vi har mer tenkt det som en styrke, spesielt med den presiseringen som kommunestyret gjorde i sitt vedtak om deltaking. Ja. Ok. Yes, Sølvi, var du fornøyd med svarene, eller tenker du på noen oppfølging? Nei, da, jeg rekner med at, at svaret ble praktisert. Takk. Ja, det må vi passe på når de kommer med tilbakerapportering, så tenker jeg det går helt fint. Da har jeg Alexander, og etter Alexander har jeg Kirsti, og så har jeg Else Marie som siste inntegnet. Vær så god, Alexander. Jo, takk for det. Jeg synes det er gode spørsmål fra representantene Bergland og Knudsen her. Så må jeg ta forbehold om at jeg er inne i møte som vararepresentant, så jeg kjenner ikke historikken her helt i detalj. Og jeg har forståelse for at sannsynligvis at administrasjonen her kommer litt i spagaten mellom våre ønsker for kvalitet i tjenestene og formannskapets ønsker om å stramme inn i en utfordrende økonomisk situasjon. Når jeg hører på dette, så undrer jeg meg litt på i forhold til om vi har et godt nok kunnskapsgrunnlag i forhold til status på tjenestene, og om det er en omforent visjon for hva tjenestetilbud Alver kommune skal ha til disse brukergruppene som vi her diskuterer. Jeg har sett litt på denne rapporten fra BSP, og den er jo veldig grundig, 94 sider, godt gjennomgått av konsulenten. Samtidig så er jo mandatet de har fått ganske begrenset. Der er jo veldig tydelig hva bestillingen går ut på, og det handler jo stort sett om økonomi. Veldig lite om, etter det jeg kan se, om kvaliteten som fantes på det tjenestetilbudet som har vært i de tre opprinnelige kommunene. Jeg har selv, før jeg holdt på å si, ble student og endte opp i det yrket jeg har i dag, så har jeg jobbet flere år i Bergen kommune som assistent i både bofellesskap og habilitetstjeneste, og kjenner ikke på en måte helt igjen kritikken fra VSP på at Alver kommune har for høy kompetanse og er for raus i tildelingen av tilbud fra den erfaringen jeg har fra Bergen kommune. Der opplevde jeg tjenestetilbudet heller som tvert imot, at vi var fryktelig mange ufaglærte som var inne som assistenter, og at kvaliteten i det tilbudet brukerne fikk i mange tilfeller kunne stille spørsmål ved. Og det igjen kommer jo da til hva kunnskapsgrunnlag har vi om de kvalitetene, for det må jo ligge noe inne i, hvis man er, holdt jeg på å si, overbemannet ifølge VSP. Så må det også føre til noe kvalitet. Og da lurer jeg jo videre på, i forhold til den undersøkingen, vi har diskutert litt, det kom spørsmål om innholdet i den. Jeg klarte ikke å finne noen eksempler når jeg var inne på denne bedre kommunesiden. Så hvis Helge Kvam har en lenke til et døme på undersøkelse, så hadde det vært interessant å se. Men i forhold til mandatet som ble presentert, så synes jeg det var litt uklart hva er konsekvensene av brukerundersøkingen. Påvirker det videre arbeidet hvis noe blir avdekket her? Om jeg kunne si noe om det, og hvordan tar vi som folkevalgte det videre inn i forhold til det å
få styrket en hva tjenestetilbud vi ønsker, hvordan får vi koblet dette opp til samfunnsdel, kommuneplan samfunnsdel, for å få laget en visjon over, over hvordan dette tilbudet skal være på lengre sikt i Alvar. Takk. Ja, jeg vet ikke om noen vil ta på seg å svare. Jeg vil begynne med å respondere på at jeg tror at det som du trekker opp, Alexander, det er en gang et bilde på omfanget som vi egentlig gir oss ut på i prosjektet. Det er et veldig stort prosjekt med mange ulike tema som både er selvstendige, men også griper inn i hverandre. Og det er derfor vi også, som jeg begynte med, har valgt en form for metodikk som vi ønsker å få gjennomført på de valgene vi gjør. Og når jeg begynte med måleverktøyene, ja, PwC har jo lagt til grunn sine måter å vurdere den kunnskapen de har tilgjengelig, men allikevel så ønsker vi å gjøre vår egen vurdering på om tjenestetildelingen vår er optimalt, om kriteriene er optimale, er ressursbruken optimal. Vi ønsker å bruke vår egen måte å vurdere dette på, og ber og legge til grunn at vi må ha tid til å få gjort det arbeidet også. Selv om PwC har hatt sine briller på når de har gjort sin undersøkelse. Og det henger jo til sammen litt med eksempelet på brukerundersøkelsen. Ja, vi ønsker å få gjennomført en brukerundersøkelse og få en rapport på de svarene. Og hvis de svarene genererer en evaluering som gjør at her må vi korrigere, ja, så er også det en del av den metodevalget som jeg har pekt på. Altså, vi planlegger og vi gjennomfører tiltak og vi evaluerer og vi korrigerer. Da må vi ha tid og analysekapasitet til å faktisk gjøre de endringene som det krever. Så det er egentlig, om det er et godt eller dårlig svar, det er det svaret vi har, at vi legger til grunn et metodevalg som vi ønsker å få gjennomført. Og så er det nok også rett, som du nevner, du bruker bildet i spagaten. Altså vi har to parallelle løp. Det ene er å kvalitetssikre og at det er forsvarlige endringer vi gjør. Samtidig så har vi også vedtak på at vi skal redusere kostnadsnivået, ta ned rammene. Og begge deler er for så vidt like viktig. Sant? Og så er det ikke alltid dette der går ihop, rent tidsmessig, men det må vi også forholde oss til. Og det blir jo til sjuende og sist et politisk valg på hvordan en vil håndtere det når de enkeltsakene kommer opp. Jeg vet ikke om Leni, om du vil kommentere noe mer på økonomi, men jeg, ja. Jeg vet ikke om det var svar på alle spørsmålene dine, men det er i hvert fall et bilde på at dette er, ja, det er krevende. Dette prosjektet her er nok det. Mente du å gi meg ordet, Ståle? Jeg setter deg opp for at du har hatt opp en hånd, så jeg har sett deg opp på liste, og ikke for at, sånn at du skal få komme til når det blir din tur, hvis det var det du tenkte. Alexander, hva tenker du? Har du fått svar på det du skulle ha svar på? Ja, vel, jeg har vel i grunn det, men det, kanskje det kunne fått en mer... dette kan følge opp, så er det jo da om i forhold til dette med... har administrasjon et... For her er det jo... på et vis økonomiarbeidet som det virker som har utløst dette arbeidet som nå er i gang. Har administrasjonen et godt nok grunnlag til å, fra politisk hold til å se på kvaliteten i innholdet i tjenestene? Det er vel det jeg etterspør utover det som på en måte er juridisk, det vi er lovpålagt å gjøre. Hva har vi med oss fra de tre kommunene som vi er gode på og er på en måte rammene fra politisk hold, er de gode nok til å si noe om hva vi ønsker i Alvar? Ja, det er et stort spørsmål. Jeg vet ikke her, Leni, om koblingen på, hvis du etterspør om økonomivedtakene i kommunestyret er koblet mot kvalitetsmål i tjenesteyting, så er det, ja, da, hvis det er det du etterspør. Men det jeg prøver å si er at vi må forholde oss til begge deler. Ikke sånn. Altså vi har... Jeg må si da som utvalgsleder at det er ikke
det er vårt politiske handlingsrom i både samfunnsdelen og helse- og omsorgsplan som sier hvordan vi skal ha det. Og hvis vi i det arbeidet trenger informasjon fra administrasjonen som sier for å se hvor er omfang, kvalitet eller den type etablert, så er det i det arbeidet vi må bestille det, Alexander, egentlig. For at fortsatt er vi inne i det PVC-prosjektet, og der har de sagt at de skal gjøre det på den måten. Så vårt politiske handlingsrom ligger egentlig ikke i denne saken, men i samfunnsdelen, med de overordnede målene og hvordan vi vil ha det, og da i den handlingsplanen som da helse- og omsorgsplanen vil bli ettertid. Det er der vi må gjøre støte sånn i utgangspunktet. Da. Men det betyr ikke at vi ikke skal drøfte det nå, men det er der vi kan gjøre politiske vedtak på det da, i utgangspunktet. Ja, det var, tenkte jeg, det var en supplering til deg, Helge, i utgangspunktet. Ja. Så hvis Alexander er fornøyd, så går vi videre. Det ble både smil, nick og likes, eller det er vel tommelen opp, så det heter for oss litt eldre. Da er det Kirsti, vær så god. Jeg ser deg, Sølvi. Jeg setter deg opp. Takk for det, Leia. Nå må jeg faktisk det meste sagt jeg lurte på i sted. Men det eneste jeg vil bare henstille veldig om til disse her som skal utføre disse brukerundersøkelsene, at det må være enklest mulig for brukerne. Jeg jobber selv med en gruppe der de ikke har så stor forståelse for hva som blir sagt. Og så kan det være en fremmede som skal spørre de om dere. Så det er også med å ta seg hensyn til. Så tror jeg det beste blir sagt, og jeg tar en god gjennomgang av rapporten. Siste ord er vel ikke sagt. For at det er ingen spørsmål i hvert fall som skal følges opp, og da er det Else Marie, vær så god. Ja, takk. Det er så kjæreste i stedet at de fleste spørsmålene er stilt nå, men jeg må jo si som Alexander at jeg har jo stilt spørsmål med på den PVC-rapporten om at det er for høy kompetanse i alvor. Men det skal de nok finne ut av. Og så nevnte du dette her med om vi har sett på hvordan det har vært i de forskjellige kommunene før. Og da er det jo dette her med beste praksis, sant? At det skal videreføres og er bestemt. Ellers vil jeg bare berømme både prosjekteier og prosjektleier for godt opplegg og veldig god informasjon. Og jeg tror faktisk at dere har tenkt på det meste. I hvert fall mye mer hva jeg hadde tenkt på i utgangspunktet selv, så jeg synes dere er kjempeflinke. Så tusen takk for god informasjon. Ja, da oppfatter jeg heller ikke noen spørsmål der. Og da er det Mairene, så har jeg Sølvi etterpå. Vær så god, Mairene. Ja, det er kanskje overflødig nå, for det var tilbake til Alexander og dette med altså at en ting er PVC-rapporten og hvordan vi gjør den, sant? Men hvis vi er trygge på at vi får en veldig valid, bred nok, i dybden nok brukerundersøking, så er den fantastisk verdifull for oss, uansett om vi skal spare inn penger eller altså, hva vi skal gjøre. Altså, den er jo ufattelig viktig. Det er derfor jeg vil si at håper det er arbeidet godt med, sånn at det ikke har vært for raskt. Men det er greit. Takk. Sølvi, vær så god. Ja, takk. Helge Kvam, han sier at de må ha to tanker i hodet. Altså i forhold til både økonomi og i forhold til at den har et regelverk å forholde seg til. Og da tenker jeg at, og det er jo helt rett, og der tenker jeg at vår politiske handlefridom også ligger. For da at vi har også et ansvar for å syte for at lovverk i forhold til tjenesteyting og hva folk egentlig har behov for, knytt til både det ene og det andre lovverket, så vi kan heller ikke bare se på økonomi etter min oppfatning. Det er faktisk min trøst når vi skal være med senere og diskutere. Ja, da har ikke jeg noen flere på egentlig. Altså,
Ja, det var blitt en vane i dette utvalget at jeg sparer alt mitt til slutt i utgangspunktet. Men det som Sølvi sier nå jo, bare for å ta det først, det kjempeviktig, nemlig en, det så veldig enkelt i økonomisammenheng for kommunestyret, formannskap og andre, og bare se på penger, mens vi har et eget fagansvar i helse og omsorg, der vi skal se på at det faktisk fylles opp, så det. Men det betyr også at vi som politikere, enskilt som sitter inne i partiene våre, faktisk må kjempe for helse- og sosialbudsjettet i gruppemøte og politiske møte og i formannskapet og i kommunestyret. Og det er også viktige grupper for oss, for hvis kommunalsjefen og Helge Kvam kommer og sier at vi kan gjøre det eller det, men vi har ikke penger til det, og det det vi bør gjøre, så det faktisk vi som skal ta kampen. Leni skal selvfølgelig gjøre det i budsjettet også, og profilere det i budsjettet hva hun trenger, men det betyr jo ikke nødvendigvis at hun får det inn forbi de rammene som vi har gitt rådmann, og det det faktisk vi som skal kjempe for at den kvaliteten som Leni og Helge mener er fornuftig for brukerne våre, at vi faktisk får penger til det. Sånn at vi har et stort ansvar for innbyggerne våre, sånn som Sølvi sier. Ikke bare på det lovpålagte, men også ha et ansvar for hva vi setter opp i helse- og omsorgsplan og i samfunnsplan som skal finansieres etterpå. Og da står vi litt i spagat, vi også, Helge, og det har jo du sett politikere har gjort i mange år. Fordelen med at vi står stort sett bare i 4 år i slengen, mens dere står i et mye lengre løp. Men der har vi et stort ansvar. Så vil jeg si noe til slutt, og det er vi er nødt til å passe på våre brukergrupper i samfunnsplanen fremover. Både med eller uten PwC-rapport, så er det der vi skal legge de overordnede tingene, og så må vi ha tanke for at vi skal ha en helse- og omsorgsplan, så er vårt politiske handlingsrom, så vi skal jobbe mye med her før den skal gå videre til utgangspunktet. Og så må jeg si da, tusen takk for en god presentasjon, for nå kom jeg inn på den, Helge. Veldig utfyllende og sånt. Jeg synes det er kjempebra at fagforeningene er kommet med sånn at vi får forankret dette hos arbeidstakerne våre også. At ikke bare endringene skjer liksom uten at de er involvert. Og så må vi, tror jeg at det er veldig viktig at vår ledelse i prosjektet er veldig tydelig på at vi forventer at fagforeningene har en god prosess mot sine medlemmer igjen. Ikke sant? For ellers så ser vi at det ofte blir litt sånn det blir tatt på overordnet nivå, og så er det medlemmer under som ikke enten er informert. Sånn at det er der også å være veldig tydelig mot fagforeningene, at når dere er her, så er dere her og er en forankring ut til arbeidstakerne. Sånn at de også spiller de riktige tingene der. Det tror jeg er kjempeviktig. Og så er det klart alltid trist å høre at det handler om kroner og øre, men det gjør det i det offentlige, det gjør det i det private, når vi skal ha husholdningsbudsjettet gått til opp. Men for oss så handler jo det om at innbyggerne skal ha det bra, og at vi leverer forsvarlig helsehjelp, sant, utifra det. Og så vil alltid noen si at det ikke er bra nok, og man vil alltid få noen sånne grenser. Men så tenker jeg at det er kjempepositivt at dere har refleksjon over at dere sitter i dette skjæringspunktet mellom økonomi og de andre behovene. Og den bevisstheten dere har rundt det, tilsier i hvert fall meg at vi får gode budsjettinnspill og at vi kan kjempe for deres sak der. Litt interessant med metodevalg når dere sier at det vil også bli brukt på politiske innspill. Det setter vi kjempepris på, men jeg tror ikke vi skal bli lei oss hvis vi hopper bok over det og sier at sånn skal det være. For det er politikk. Men det tror jeg vi skal håndtere på begge sider av bordet. Så ikke bli skuffet hvis vi tar den styringen vi har lyst til å ta som politikere, og roter vi oss inn i deres sfære, så er det fullt lov å ta opp telefonen og ringe til utvalgsleieren og si at nå står det for dere bakke litt av og angripe når dere skal angripe og ikke nå. Det tåler vi veldig godt. Og så vet jeg at noen har veldig redsel for dette nullpunktbruket, sant? At liksom vi hele tiden skal sammenligne oss med nullpunktbruk. Jeg synes dere hadde en god refleksjon over det, men veldig ofte er det sånn at folk tenker at ja, skal det bare bli verre, ikke sant? Eller blir det bare bedre på nullpunktet, sant? Altså liksom, er det status quo vi hele tiden jobber mot? Jeg synes det var en veldig, veldig grei sak. Så har jeg et rop om hjelp fra helse- og omsorgsutvalgslederen til administrasjon, og det er når dere sier inn forbi den boligmassen vi har. For at Alver har, hvis jeg ikke husker, en eller annen plass mellom rundt ca. 350 kommunale boliger, hvis jeg ikke husker helt feil. Ikke ta tallet helt konkret, men jeg vet at når vi har sammenlignende kommuner, så har de nesten dobbelt så mange kommunale boliger som oss.
Så her er det jo faktisk viktig at hvis man ikke har den boligmassen man trenger for å gjøre en god jobb for disse som skal plasseres ut og sånn, og må plassere folk sammen på bakgrunn av at vi har for lite boliger, ja, da må det komme raskt opp slik at vi får gjort noe i budsjettet i forhold til å kjøpe boliger. Det er kjempeviktig hvis det er en sånn kvalitetsmessig ting dere allerede ser nå, så ønsker jeg at det flagges ganske tidlig, og det må i hvert fall kviskles i våre ører, sånn at vi kan gjøre noe i budsjettet til høsten i forhold til om det skal bevilges mer penger til å kjøpe boliger. Vi kan ikke vente et helt år på det. Så snakker dere om døgnturnus, det vet vi jo er populært, og jeg hører dere ta med dette både med rekruttering og kompetansekrav. Det er veldig betryggende at dere går inn i det. Og så er det en ting, den nett siste tingen jeg skal si noe om, og det er, klarer dere å skriftliggjøre kvalitetsforbedringene? For det er veldig ofte sånn at kvalitetsforbedringer er vanskelig å skriftliggjøre, mens kvalitetsforringelse er mye lettere å peke på i utgangspunktet. Det er mye, hvis du gir to epler til et barn, så er det, vil du aldri få det, men tar du en eple vekk, så vil det veldig lett kunne beskrives i antall. Så jeg er veldig opptatt av at når vi skal få rapporter, så må vi få de presentert og vektast opp mot dette med tidsbruk og økonomi. Sånn utfordring til dere. Så vil jeg si det siste i forhold til ribben. Jeg har jo vært nødt, jeg har jo skiftet politikkområdet, så nesten litt glad for at koronaen kom, for da har jeg fått litt tid til å sette meg inn i ting. Så ikke jeg sikkert jeg hadde hatt tid til hvis det ikke kom. Men ribben er jo noe vi har sagt at jeg skal se på sånn, men der er det jo også et interkommunalt samarbeid der vi har inntekter. Jeg håper jo at en ser på hva er det, altså er ribben en utgiftspost for oss mot andre kommuner, eller en inntektspost, altså hva aktive med ribben sine brukere som er fra andre kommuner, for å si det på den måten. At vi må ta det med i vurdering av ribben også, sant? Inn i dette med økonomi, at den ikke bare skyver de ut og sier at det er kun våre egne vi skal se på da, i utgangspunktet. Det var ganske mye til deg, Helge. Du har jobbet litt med meg før, så du vet jo det at det er bare å henge på deg, men det er ikke sikkert alt som nødvendigvis skal tas med videre da. Men det var egentlig det jeg hadde lyst til å si. Jeg føler det er en litt sånn oppsummering. Sølvi på det hun har påpekt, Mairen på det hun har påpekt, Kjersti og Alexander. Jeg synes vi har gjort en god dialog rundt dette her. Og jeg synes vi har holdt oss inn forbi det mandatet som kommunestyret egentlig har gitt dere, og at dere har 4 år på å gjøre det. Og mandatet og hvordan dere gjør det er egentlig opp til dere. Hvis vi blir misfornøyde med det, så må vi løfte en ny sak via ordførerne eller et eller annet sånn, så det er der hvis vi skal gjøre ting på en annen måte enn dette prosjektet. Og så er det veldig viktig, som Sølvi sier, vi må ikke oppleve at når de prinsipielle diskusjonene kommer, så er det for sent. Altså, hvis man gjør endringer, og så blir det en prinsipiell diskusjon om endringene skal gjøres, da er det for sent. Da må dere være heller raskere ute og diskutere det med utvalget før dere gjør endringene i utgangspunktet. Så det er sånn, det å skape en tillit fra vår politiske vedtak til brukerne og til innbyggerne våre er viktig for å få gjennomført sånne prosesser. Og så skal vi jobbe godt sammen med dere som administrasjon, og det har jeg full tiltro til at vi får til og stoler på det gode arbeidet dere gjør. Yes, var det noen som ville si noe avslutningsvis da? Har rettet nevene opp i været? Jeg så, Leni, du hadde nett på hånden. Ville du si noe før jeg avslutter? Nei? Helge er også fornøyd? Ja, fornøyd jeg. Jeg håper dere i hvert fall har fått et innblikk i hvor omfangsrikt dette er, og at vi nå i hvert fall har startet opp en del ulike prosesser, og så kommer vi tilbake igjen og rapporterer sånn som det er planlagt. Ja, det er vi kjempefornøyd med. Da vil jeg bare si det at jeg er veldig glad for at til høsten skal jeg få møte alle disse vakre menneskene fysisk. Det har Leni lovt meg på helsehuset. Det blir herved bestilt fiskegrateng til lunsj med pote og smør, bare for å ha sagt det med en gang, uansett hvor langt møtet blir. Så det er det det blir. Det blir oppstart på den nye politiske runden. Da vil jeg takke for et spennende halvår på Teams. Jeg synes ikke det er så kjekt på Teams og det med å møte dere. Men nå er det å gå ut i solen, bli brun, få inn noen C-vitaminer,
Og så er vi klar til de politiske store tingene i budsjett og samfunnsdel og helse- og omsorgsplan til høsten. Så dere gir i hvert fall energi til at jeg skal overleve sommeren. Ikke bare Soli, men også dere. Så tusen takk for oss, og takk til rådmannen for et glimrende gjennomført møte. Takk til Arthur. Vi ser frem til protokollen. Ha en god sommer, alle sammen. Takk, Rikens. Ha det.